Og fjerde stasjon, da kaller jeg forklarelse eller transfigurasjon. For her, Norges hjerte, Cor Norvegia, Norges hjerte, og Norges Sion, det stedet hvorfra lyset stråler ut over landet. Som det heter i den lille Olavs-sekvensen, navnet Olav minner om olivum, altså oliven, og forbinder oss med Noah og håpet om nytt liv. Og så er det i tillegg da, Erling Ormsson og hans Kristina, datter av Sigurd Jorsalfar, som bringer fingergull til Nidaros. Det er faktisk 12. september i 1165. Og vi har da for fingergull, altså som er en ring med en bergkrystall, hvor det er en størknet dråpe blod som skal være Kristi blod, som de har brakt fra sin reise til det hellige land. Har dere hørt at bakerst i fødselskirken i Betlehem på høyre side er det en søyle med et bilde av Olav, og som nok kommer den gangen når de er på besøk der. Og på grunn av denne gaven så blir det da en egen fest, Kristi blods komme til Nidaros 12. september. Og i dag er vi, Nidaros, altså St. Olav Domkirke, den eneste kirke i kristenheten som har rett til å feire den festen, for det er Trondheims katolske byfest. Og den gang i gammel tid så gjaldt det byen innenfor Elvesvingen. Det var fullt arbeid på Bakklandet, men i byen var det helg og høytid. Og vi skal ikke glemme at dette fingergull er også en forbindelse mellom Olav og Kristus. Og vi bruker profeten Jesajas ord og sier: reis deg i stråleglans, for nå kommer ditt lys. Herrens herlighet går opp over deg. Se, mørket dekker jorden, det er stummende mørkt over folkene. Men over deg stråler Herren frem, hans herlighet åpenbares over deg. Mot ditt lys skal folkeslag vandre, konger skal gå imot din solredningsglans. Løft dine øyne og se deg om, de samler seg alle og kommer til deg. Dine sønner kommer langt bortefra, dine døtre blir båret på armen. Da skal du se det og stråle av glede, hjertet skal skjelve og vide seg ut. Lux illuxit, lux jucunda, lux illustris redabunda, altså lyset strømmer ut over land. Og underveis i dag og videre i livet sammen med den hellige Olav, la oss be til Herren vår Gud om at vi en gang må unnes å nå det evige Jerusalem, det evige Nidaros, vår Herre Jesu Kristi bolig og Olavs bolig og alle troendes hjem. Be for oss, hellig Olav, Norges evige konge, du som kristnet folk og land, Kristi tjener, kong Olav. Be for oss, hellig Olav, Norges evige konge,